Du ble nummer 3 i Birken i fjor. Hva skal du gjøre for å ta seieren i år? Nei, jeg må prøve å være med helt inn da. Jeg klarte ikke det over midtfjellet i fjor, så måtte jeg slippe en liten lukke. Så jeg håper at formen er litt bedre enn i fjor, og ski og alt. Og så satser vi på at det holder til å være med inn, og så får vi se. Hvem ser du på som dine største konkurrenter? Nei, det er jo de toppene i Ski Classics og i teamet mitt, Johan Kjølstad og Vetle Tyli. Og så det blir knalltøft, og så er det mange gode fra World Cup også. World Cup-sesongen er ferdig, og mange som vil prøve seg i Birken. Og så blir det et skikkelig rotteras i morgen. Du har vunnet Vasaloppet 2 ganger, som er et veldig forskjellig renn fra Birken. Forbereder du deg annerledes i Birken? Ja, det blir veldig annerledes. Birken er et mye kortere renn og mye mer bakka, så smeller det til fra start med bakka med en gang. Så du må være med fra start i Birken, og så skal du gå med sekk også. Så det er mange elementer som gjør det til et helt annet løp. Og etter å være ferdig med Vasaen, så har jeg prøvd å skru inn fokuset mot Birken og ja, formulere den best mulig mot det. Da. Du har hatt en veldig bra sesong i årets Ski Classics og vunnet Vasaloppet. Det må vel gi deg stor selvtillit før Birken? Ja, det er klart det. Det er jo alltid hyggelig å vinne løp, og jeg har veldig god selvtillit fra Vasaen. Samtidig er jeg ydmyk og vet at Birkebeinet er et helt annet løp, den stiller helt andre krav. Men jeg gjorde det ganske bra i fjor, synes jeg selv, i forhold til mine egne forventninger, og det gir veldig god selvtillit. Så jeg håper å kunne være med høyt oppe i år i hvert fall. Du staket Vasaloppet. Har du planer om å stake Birken? Ja, det blir helt klart staking. Det er allerede avgjort. Hva slags fordel kan dette gi deg? Nei, jeg har jo trent veldig mye staking, så først og fremst er det en bakdel for meg å gå med feste, fordi jeg har ikke trent så mye på det. Og så er det en del elementer med festevoks som gjør det mer utfordrende når du skal over et fjell med tørr snø, og så ned når det blir vått, så du slipper det med blanke ski. Og, ja. Så det. Det virker som dere staker alle typer renn. Trener du egentlig med festesmøling nummer, eller er det helt slutt på det? Det er så å si helt slutt. Jeg har noen rolige ture med festesmåling også, for å bryte opp litt og holde beina litt ved like, men det er staking som gjelder egentlig hele tiden. Tror du det er mulig å vinne Birken med festesmåling? Ja, ja, helt klart. Det er jo helt føravhengig, og du kan ikke stake, eller vinne Birken med å stake hvis det ikke er stavfeste. Det er jo det første elementet som må være på plass, så det føret vil nok avgjøre i fremtiden. Samtidig så vil det nok bli flere og flere som vinner på blanke ski fordi flere velger det. Så vi er nok inne i et litt skifte der, så Birken er absolutt mulig å stake i hvert fall. Hva synes du om Birken som et arrangement? Nei, det er et stort renn, det er Norges største, og det er utrolig fin tid det går på i mars. Og det, hvis man får kjempefint vær over fjellet, så er det en utrolig flott tur og flott vennskap, så det er et fint renn. Ja. Hvor tror du det hele blir avgjort i morgen? Nei, jeg tror det blir avgjort ganske tidlig. Det går jo motbakken med en gang, så det vil nok bli grupperinger ganske fort. Og så gjelder det å være med egentlig helt fremme og bare prøve på det. Og så tenke at mye er avgjort opp midtfjellet. Og den gruppa som er sammen der vil nok være inn mot mål. Og så blir skiforskjellene vil alltid avgjøre ned mot mål, ettersom det er så mye utførbakker. Og det har vi sett mange ganger før. Så ja, det blir et spennende løp, tror jeg. Tusen takk og lykke til. Takk for det.